de har one-tappet meg! Vilken horunge! Jävlar! De er bra! Fin jenta. Jeg gikk ifra å sprinte til å slide og han treffet meg. Ja, de er der, ja. Åh, vilken jävla bøger. Det er zonen på dem. Nice. Nice! En til, en til. Nice! Nice! Jævla gutt. Ja! Hva er det han? En! Han tar det. Nice. Han andre kommer. Åh, jævlar! Åh, jævlar! Åh, du skickad! Hora, det var ju två här. Tre, nu är tre allihopa här. Men vad fan! Åh, nu är det. Vi ska få rövknulla dig. En, vad? Va? Jeg er noe tegel også! Nei, hva gjør jeg?! Altså... Driver du meg med? Men hva gjør jeg?! Hvorfor pusher du der? Men jeg skulle skjute med deg, Roger! BOM! En jeger! Var? Jeg ser bare en symbol. Der flyger... Opp og ned for jobb. Oh! Den kommer flytte seg, altså. Han rifta. Er det bare han kvar? Han choka. Nei, du måtte bygge ned. Da, mannen. Nei! Nei! Oh, shit. Jeg står i vårdagsrømmen just nå. Oh, shit! Jeg tar litt ut i den fleste her nå. Jeg er ikke litt vri meg lenger. Jeg tar bare og... Hold sjukken, da. Nei, titt. Nei, men hva faen er det her? Det er jo ikke sant! Hva er det jo? Det er jo, det er jo liksom... Det er jo ikke ens rettvis lenger i det spillet. Hva... Om jeg ikke hadde treffet der, når hadde jeg treffet da, liksom? Jeg forstår ikke. Men... Oh! Nei! Fy faen! Oh yeah! Nei, det var faen ikke ens kul. Det var liksom... Oi, oi, oi. Det kjente jeg helt... Finisha! Big? Nej. Jag laggar! Big, nej! Big! Han är så låg! Han är ju typ två! Han är ju typ två HP! Men jag laggar! Fy fan vad pinsamt! Fy fan vad pinsamt! Han stod all still! Herregud! Han stod still! Wow! Kan jag få... Man träffar bara Poppy 20. Why do you hear?
Nej, nej, fy fan. Så reste jag mig. Jävligt. Nej. Så fuckar ju igen. Är du klar med Anders Jager? Oh! Har du druckit Anders Jager snart eller? Nej. Vad fan händer? Hur fan kan du dra hela flygplanet? Jag sitter fast här. Jag vet inte. Oh, fuck! Ah!